er, altså det eneste jeg har å kommentere på er hvis du tenker på noen detaljer, så må du bare, som i enda mer ting som kan skje, så må du bare føre det inn. For det er jo mer som skjer, jo morsommere egentlig. Ja, ok. Ja. Jeg var det for meg bare rett foran, liksom. Ja. Jeg kan se ut mindre hvis jeg, for nå ser jeg jævlig svær ut da. Ja. Hva andre? Ja, og så skal jeg klippe ut den der, og så får du den i løpet av i morgen, forhåpentligvis. Ja, så det ikke jeg stor på det. Ja, ok. Ja, for den ikke så jævla stor uansett. Eller man ser det når man trykker på en firkant. Nei, den der. Å ja, altså... Jeg synes du kan gjøre oss litt større, altså.